Første halvdel av det forrige århundret var en veldig voldelig periode i historien. Men nå var det jo sånn at første verdenskrig egentlig skulle gjøre slutt på alle krigene. Slik at de menneskene som levde etter 1918, de trodde jo at de levde i en etterkrigstid, og ikke i en førkrigstid. Så hva er det som forklarer at etterkrigstiden ble en førkrigstid, og at vi fikk en ny og mye verre krig fra 1939 og fra vår andre verdenskrig? Hva er det som forklarer det? Det er ett tema vi tar opp. En inngang til det er jo nazismen i Tyskland. En ekstrem bevegelse som kom til makten i begynnelsen av 1933. Og et inntak til å forstå hva denne ekstremistiske bevegelsen sto for, det har vi når vi ser på det som skjedde i Berlin og andre universitetsbyer i Tyskland den 10. mai 1933. Da var det nemlig bokbål, offisielle bokbål i de tyske universitetsbyene. I Berlin der holdt Josef Goebbels, propagandaministeren for Hitler, hovedtalen og kastet på flammene bøker av Marx, av Freud og mange andre kritiske, jødiske og marxistiske forfattere. Når et regime begynner å brenne bøker, da sier det mye om tidsstemningen, og regimet vil jo da etter kort tid prøve også å ta livet av de forfatterne som står bak disse bøkene. Så her har vi en inngang til temaer, veldig viktige temaer, som vi studerer i dette emnet.